Hei, jeg heter Ingrid Halvorsen Hesje og jobber som seniorrådgiver i Fribu. Der har jeg ansvar for trosopplæringsplan, for between-samtalespill, teen-samtalespill, reise rundt og ha kurs, on-between og tro på hjemmebane. Er det noe du lurer på med dette, så kan du kontakte meg. Jeg er også leder for Rogaland Nettverk. Ellers så brenner jeg for at barn og unge skal få forstå at Gud er på skikkelig. At Gud er for dem, at han elsker dem, og at han vil dem bare godt. Lær den unge veien han skal gå når han er ung, så vil han ikke forlate når han er gammel. Og det tror jeg er en bibelske sannhet.